Timonel. Kom on, kom on. Velkommen! Vi fortsetter da med en helt ny Timonel påkoppling. Men folkens, jeg har da en stor nyhet, og det er noe som dere har spurt om veldig, veldig lenge. Men endelig så har vi det på plass, og det er nemlig en Discord. Her har vi da en del forskjellige kanaler, mye på generelt, eller så har vi da selvfølgelig FIFA. Hvis du trenger hjelp til å bli bedre i FIFA, få et bedre lag, tjene en del coins på trading, eller bare hvis det er en objective som kommer ut på FIFA, som da krever at, ja, at man faktisk kan kommunisere. Og tusen takk til Sander, som hjelper meg der. Vi kommer også til å samle et team med mods, som da hjelper til at alt er i orden. Først er det veldig viktig å lese gjennom reglene, og så er egentlig alle velkomne da. Men yes, dagens bakåpning, jeg tenker vi kjører på. Har du create the icon pack nå? Deilig, kjør da. Nå skal vi se. Oi, oi, det her var det. Det er bedre enn ingenting, men... Oi, der krasjer den. Nei, kjør på litt. Oh no. Ok. Nei! Nei, ikke du! Ok, jeg åpnet akkurat så krasjede han. Nei! Jeg trykket, oi, oi, oi. Krise. Det kan være at den akkurat ikke registrerer, jeg er usikker. Ok, den ble ikke, ok. Vi bare åpner fast, fordi det er, oi, ja. Please, ikke crash igjen, mamma. Det er krise. Vær så sikkert. Å, se grafikken da. Hey. Nei! Å, oh, mistet på. Nei. Nei. Du er det, da. Nei. Nei. Åh... Gud, å danse sånn. Det... Krebøste. Må se, hva er det her for noe? Se pacen og smidigheten, balansen og... Forsvar... Det er ikke bra, ass. Krasjer den igjen, da. Ja. Å, herregud. Så yes, så har vi kommet til Icon Roulette-vrien. Vi har da hele 5 Icon SBC-er. Så vi kjører roulette på alle, og åpner samtidig. Og jeg skal love dere at det blir spenning mot slutten. Sjukt. 5 Icon-packs. Dere ser lånekort. Ja, ok, sånn. Bro, det er ingen som har lånekort. Han gjorde det. Gjorde du jo kort, da? Ja, faen. Du må slå han da. Ja, jeg skal... det var... Rett før lamperen, eller rett før lamperen døg. Satan. Så må vi sende en og en til klubben. Tar vi roulette på alle sammen samtidig, ok? Ok. Første åpnes. En må være syk, da. Ja. Jeg snur meg. Ok, det var en. Okay. Dette er drøyt, det er jeg aldri gjort derfor. Jeg må se at den åpner seg, og så... Der. Se at den blir skippet, den blir skippet. Mer så er jeg bare en gjeng med engelskmenn, da. Å oh, nei. Jeg er med spanjoler ut alene, ok. Siste. Du kan ikke se, bro. Nei, det er oh shit. Null duplicates. Jo, ting. Ai, ai, ai. Alle åpner, du kan skru på igjen. Ikke fucked opp noe sånt, ikke... Ikke... fuck der opp nå, ok? Rolig. Der. Liga, ok, ok. Nå, nå starter vi her. Dette er den contenten vi har grindet. Det tok 3 timer. Det er mye. Vi starter med Ing Wales. Dette er dub. Ok. Ingen fusk, ass. Nei, ikke dub. Kraina, Shevchenko. Yes. Det visste alle er topp 9. Det visste 5 stykker av topp 9. Ja, ja. Og alle er brasilianer. Ja, det er faktisk sykt. Nedved, da. Ingen Nedved. Dette er det... drøyeste. Det er det sykeste her, da. Sverre, ikke Larsson, da. Ikke Larsson. Yes. Oh, deilig. Kjør, da. Skottland, da. Dalglish. Ai, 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 ai. Det hadde jo faktisk vært veldig bra, da. Hva er det? Hva er fra mid? Serbia, da. Please, da. Yes. Oi, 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 oi. USA? Nei, det er ikke noe på USA, ass. Nei, det er vel ikke det. Kom. Ikke noe Jashin. Yes. Oh, my. Come on, da. Romania. Ja da! Dave! Best! Oh... Hva er det? Oh my god. Blir det noen kortsja da? Ingen noen kortsja? Ja da. Dette blir det nydelig, det. Yes! Ikke Mexico heller. Come on, da. Ok, det er vårt noe fra her. Jeg har ikke fått én icon enda. Og det er 5 stykker. 5 stykker. Come on, da. Ingen sushi. Oh, shit. Det er helt vildt. Kamerun, da. Åh. Oh. Hva? Bro, hvem er det fått? Jeg håper ikke det er en gjeng med engelskmenn nå, da. Oi, oi, vi ser alle poengene. Ingen har katt, da. Ok, vent da. Gjør det nå igjen.
ut. Hva? Ok. Hæ? Vet du, vi er på nesten alle toppen. Ghana? Ah, Indonesia. Nei, nei. Ingen Danmark. Come on, da. Bro, det... Ah, nei, Finland. Ok, bro, hva skjer? Ingen Finland? Elfenbenskisten. Jeg har tatt han. Elfenben. Elfenben og Finland. Oi. Jeg har tatt Finland. Har du tatt Finland? Bro, det er topp 9. Nei. Vent, det er alle nei, fem på topp 9. Det er dem. Det er topp 9. Fem stikker på topp 9. Alle fem på topp 9. Bro. Kødd. Nei, hva gjør vi her, Agnes? Hva faen skal vi gjøre? Vi må begynne å ta posisjonen, egentlig. Med en gang. Skal du posisjon? Ja. Starter vi med spanjoler, da? Ja, vi tar Spania først. Det er vel Puyol, Hierro. Hva tenker vi? Skal vi bare kjøre den, eller posisjoner? Betragueno. Raul. Ta forsvarsspiller av midtbaneangrep da. Vi har vel Xavi også. Ja, ja. Ok, forsvar. Yes. Midtbane. Du, ta en Betragueno. Ingen Xavi. Vi tar en Betragueno. Torres! Torres, midt... Oh, det er egentlig veldig bra da. Ok, da er en gjort. 4-1. 4-1. Ja, men Torres, det er en nydelig start. Vi tar Italia. 880 går, det er dødd det. Torres, han er god. Jeg prøvde babyen hans i starten. Hvilken definasjon er... Primes? Nei, Prime, nei, husker jeg. Nei, midden. Her. Fjerne tallet? Skal vi bare fjerne tallet med en gang? Ja. Hvem er det vi kan få da? Ja, Maldini. Maldini? Det er jo bra. Hva er det? Vi har først Torres, og så Maldini. Ja, du, hvis du starter han som venstrebekk, eller... Så kan du spille han midt over linjen. Det er jo egentlig veldig bra. England. Å nei. Vi tar angrepsspillet først, ok? Ja. Please, ikke. Barnes. Litt, ja, alt det der. Ja, litt, det... Ok, ja, vi hadde det hatt vi fra før. Please, da ikke. Ok. Hva er det vi har igjen nå? Oi. Skal vi bare ta bort Argentina? Det er Maradona, men det er Henrik Helme. Å nei. Verona. Ok, hvor mange har vi igjen nå? En. Du har igjen. En. Brass, nei, spare og sil. Det er galt. Skal vi se. Å, ta, å, vi tar. Blir fort Tyskland da, kanskje? Ole? Tyskland, kanskje? Ja. Hvorfor skjønner du? Hvem er det der? Land. Det er jo... Klose. Du har glemt keeper, da. Ja. Det er jo det. Ja, nå har jeg glemt keeper på... Ja, men jeg tror ikke jeg er noen keeper fra denne versjonen. Oh, okay. Shit! Ok. Kjører vi Nederland eller Portugal? Portugal? Ta Portugal. Ja. Send den. De er jo samme, er det ikke? Ja, alle er samme. Ingen Portugal. Shit! Kjør da, come on. Men hva er vi igjen nå? Da Nederland, Frankrike, Brasil. Eller har vi tatt Argentina? Ja, ok. Gjør vi ikke det? Da er det Brasil, Frankrike eller Nederland. Vi tar Nederland først. Hva tar vi? Nederland? Posisjoner. Så er det med keeper. Keeper først. Det var keeper. Ok. Forsvar. Yes. Midhullet da, det er jo sykt. Bergkamp. Ah, Nederland. Det er kjipt. Ah. Det startet så bra. Det å si at kort ikke er tragisk. Se på alle sammen. Bare kort ikke er tragisk? Fjern landet. Ja, ok, jeg skal. Ja, men sånn alt i alt så vil jeg ikke si at det var så ille, egentlig. Det var selvfølgelig... Det var sånn Maldini Torres. Det er bra. Men ellers så var det... Ja. Det startet veldig bra med Torres. Ja, det startet nydelig med Torres og Maldini. Der. To sek, og så sånn. Hva var det her? Kom du ikke lagt om denne små, eller? Oh my f... Åh... En mulig... Hva skjer med lightning, altså? Fy faen... Se igjen... Nei, men det står... Det bykket, altså... Oi! Oh, nei! 100k! Nei, ei, ei, ei! Kjør da, kjør! Sorry, faen... Oi... Come on... Shit! Har det gått bra, da? Først er ikke walkout. Skip. Faen! Nei, nå gikk det for mye tid. Det gikk alt for mye tid, da. Ja, det er litt fem minutter. Hvor mange er det en? Hva sa jeg?
135.000. Ok. Hvor mange dropper det? 150? Eller? Vi skal klare å åpne 10, Jakob. Ikke warm. Nei, ikke warm. Fingal. Info. Ikke ett sekund før det dropper ut. Ja, tydeligvis. Come on, da. Come on, walkout, Adley. Nei, ikke... Nei, spansk. Spansk det da. Nei, det dritter. Sikkert... Ja, piqué. Oh, shit. Hvor mange er det ennå? Hva da? Ja, det ser ut som det rekker. Det er ganske... Det er ute ganske lenge. Walkout. Slutt. Nei, ingen blå. Robo. Ja. 100k. Ja, det gikk ganske sakte det, egentlig. Ja. Ingen walkout. Ikke innpå. Hva da? Hva da? 8 stykker. 1. Oh my, come on. Please. Nei, ingen walkout. Ja, vi skal sette blå der og walkout. Jeg kommer til å klikke hvis det er usærlig walkout. Det er skummelt. Det, men flere er vel litt mer lilla, så det går an å se forskjell. Hva jeg åpner for coins? Jo, fordi det er en som... Å fy... Oi. Nei, det er det. Å, det var ikke sjukt der. Det kom. Oi, oi. Jeg vil åpne for coins fordi det er... Det er ikke min account, det er en som ikke spiller FIFA lenger. Come on. Is da. Fy faen, hvor er det der? Det var mye bedre forrige gang vi åpnet. Ja, da var det jo... Det var walkouts i hver pakke, da. Så fikk vi Pogba. Nei, Pogba! Pogba! Oi, oi, oi! Det var ikke så sykt å wait som i går. Hva er det her? Fytte, ja, det var helt tragisk. Come on! Bare... Vær så snill, da. Skaffa deg en walkout. Teamen din. Come on, come on. Ah. Oi, kom! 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 Jeg ser Veron. Veron? Nei, kjinn! Oi, oi, oi! Oi, kom! Oi, kom! Steik! Klipp, ei! Klipp den, kjappen! Klipp den! Det er ikke noe. Hold kjapp. Robertson i samme parti. 300k, det. Ja, jeg kom. Å, argentinsk er sånn. Å, ja, det er sånn. Prime eller mid, eller ikke. Se og tenk på vi skal selge Veron og så åpne. Oi, kom. Fransk? Lori. Let's go, det er okay. En solgt, vet du. Tre til. Sånn tifft igjen nå. Please, stop team on here. Det er Bruno. Er det mulig? To siste. Nå bare være walk out i hvert fall. Yes. Kom igjen. Nei. Hvis Oblak så er det høyt rate da. Ja. Damage. Team Fier. Come on da. Vær så snill. Ja, vær så sykt. Ike paketter. Spørs. Yes. Kom igjen. Au. Faen. Skal prøve å skrape sammen til en 100k til. 20k til, ok. Han går for 38, skal vi se noe for. Eller 36 går vi for. Come on. Selv da. Yes. Der, ok. Ikke gå ut. Ok. Ok, det er 20. Det går sakte ned. Come on, team of the air da. Nei. Divi. Få sånn 10k eller? Ja. Sånn det der skal være nok. Der har vi, ok. Er de fortsatt, de må være. Come on. Oi, oi. Nei! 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 Akkurat. Shit. Vi packer Veron nå. Mid. Made a lot of noise being silent. They labeled me remote, now I'm being scouted by Island. Beg you on a brother, I'm universal. It's timing, I've got way too much to decipher for any cypher.